Heisan, og velkommen til en ny video. Ja, vet du hva? Før vi starter videoen her, så må jeg jo skifte om til et litt bedre antrekk, tenkte jeg. Sånn, jeg tror det er det her jeg skal ta på meg. I dag så skal jeg nemlig lære meg å skate. Og da tenkte jeg at da må man ta på seg litt sånn skate-outfit. Jeg vet ikke helt hva disse skaterne har på seg, men jeg regner med det er sånn cirka samme stil som jeg egentlig bruker hver dag. Fordi jeg er jo superfan av skatere, og jeg har så vidt tatt en fot på et skateboard. Men den videoen her er altså da en video hvor jeg skal lære å skate i samarbeid med Zero. Så denne videoen er da sponset av Zero, som jeg er sykt fornøyd med. Bare vent to sek. Zero har kommet med brus, som jeg synes er sykt bra, fordi sparkling soda, gently. Og jeg har da et par av de her. Oi, den her har jo fryst i kjøleskapet mitt. Ja, ja, den blir litt slush da. Så vi har strawberry and passion fruit, apple and lime, orange og mango, og peach and lemon. Og min favoritt. Ok, jeg vet egentlig ikke hvem min favoritt er, for jeg synes at alle er gode, men jeg er veldig glad i strawberry og passion fruit. Men også så er jeg veldig glad i apple og lime. Men jeg er også veldig glad i peach and lemon. Så det som jeg synes er så bra med de her, det er det at de er sukkerfrie, og de har ikke kalorier. Så du kan fint ta med deg den her på trening, eller drikke etter trening. Jeg som er veldig glad i å trene, er også liksom tenke litt på kalorier og sukker. Jeg drikker ikke så mye brus med sukker lenger. Så jeg kjenner ingen forskjell på om det er sukker eller ikke i den her. Og det er mindre kulsyre i disse enn det er i en vanlig brus. Det er også litt viktig å tenke på da. Så jeg tenker jeg bare skal ta meg en slurk av den her og starte dagen på riktig vis. Nå er klokka 11. Jeg skal kjøre til, ja det skal jeg snakke om snart. Denne her smaker sommer. Jeg kan bare se på meg selv liksom på stranda til sommeren. På Melsomvikstranda, bare ligge der helt flatt ut og bare... Så det vi skal gjøre i dag da, nå skal jeg fortelle litt, for det her er sykt spennende og kult. Ok, det her er veldig skummelt, men jeg skal skate i dag. For det første så har jeg satt sammen og bygget det skateboardet her helt selv. Altså, hvem hadde noen gang trodd at jeg skulle greie å liksom bygge et skateboard? Ikke jeg. Jeg er sykt fornøyd, jeg lagde griptapen selv, jeg satt på kulelagret, tøksa. Fikk vite at det var viktig at hjula ikke skulle sitte stramt. Jeg har bygd et skateboard. Hvor sykt. Så det vi skal gjøre i dag da, er det at vi skal dra til Larvik, og vi skal møte en ganske spesiell fyr. Altså jeg vil ta mesteparten av info nå, fordi at jeg kjenner at jeg vet jeg blir klein når jeg er foran folk, og skal drive og vlogge og prate og filme, så da bare tar jeg den informasjonen som er viktig nå. Jeg først skal si hvem det er, ok. Vi skal møte Carl Fredrik, KF, KF, og han er da en veldig, veldig, veldig flink skater. En av Norges beste, i hvert fall, skatere. Som mange vet, så er han også med på Paradise Hotel i år, og det er litt morsomt, fordi jeg kjenner han litt fra før, fordi vi var russ samtidig, har felles venner og sånt. I hvert fall, så jeg tenkte sånn, herregud, hvis jeg skal lære meg å skate en video, så hjelper det ikke at jeg står ute på asfalten og trikser. Da må jeg hjelpe. Og da tenkte jeg, hvem er det jeg kjenner noen som kan skate, og så får jeg sånn, ja, hvis f***en gjør det, Carl. Om en time så skal vi dra til Larvik, hente han hjemme hos seg, og så skal vi da dra et eller annet sted og skate, og så forhåpentligvis så blir jeg litt mer trygg på det skateboardet, fordi jeg er en skikkelig noob, liksom. Man ser at jeg ikke er vant med en skateboard. Jeg har lært at man ikke skal holde skateboardet sånn, så det skal jeg ikke gjøre. Og jeg er ikke en poser, så hold kjeft. Og dette er heller ikke en video hvor jeg prøver å være en skategirl, eller at jeg skal liksom tro at jeg kan skate, eller at det skal bli hverdagen min. Dette er kun for denne videoen. Og det hadde vært veldig fint om jeg kunne på en måte brukt skateboardet som transport her i gaten i Tønsberg, liksom, når jeg skal ting. Men ellers enn det, så har ikke jeg tenkt til å tro at jeg kommer til å stå på rampa i Tønsberg og være sånn, halla, hva skjer, skal vi ta noen triks, eller? Hvis man olje og kickflip, du vet. Jeg blir nervøs, ja. Så nå er det bare å sette fast setebelten og gjøre seg klar. Så jeg tenker vi egentlig bare ses når vi skal dra, og jeg tenker også å gi en sånn her til Carl Fredrik, og høre om han synes den er god, eller har lyst til å bare ta en taste, du vet. Ta med de her på turen, fordi man trenger forfriskninger, i hvert fall når man er i aktivitet. Vet du hva, nå er jeg bobla i en evighet, så nå ses vi. Thank you.
synes du om arbeidet mitt med bålet? Bålet? Jeg synes bare det var dritbra. Okay. Det mange som har prøvd å sette sammen at vi klarer det så bra. Hvertfall med grip-tapen. Ja, den ble ikke så bra her oppe da. Eller på andre siden var det kanskje. Hva det første da? Du må tenke at du skal det ene bandet her, så andre bandet akkurat her. Da det ene, ikke sant? Skal vi teste? Det samme av en vei liksom? Ja, det samme av Ja, vi får håpe det går. Nei. Nå er vi publikum. Her var det ustødig, altså. Du kan bare følge deg frem og liksom, det ubalanse eller det greit? Det går bra. Da kan du prøve å ta det beinet av, den på den siden. Ikke mobb meg nå, altså. Det gidder jeg ikke. Da det bare å gi fart, da, og så... Oi, oi, oi. Herregud. Nei, nå kan jeg bare begynne å vinne. Oi. Du kan jo kjøre deg på nå. Nei, nei. Da skal du kjøre denne bakken der sånn. Jo, det skal du klare. Skal du da, det bare å ta hardt nok i. Det akkurat samme. Det sånn når du skal... Det de beina som du skal ha foran, som du skal gå først på med. Så du gjør sånn. Prøv på det. Ja, men du kan jo stå på det. Så du kan jo bare lære deg litt. Ja, men det på den siden der, med kroppen. Du er bestemor på skateboarden, liksom. Bare kaste den ned, du kan bare liksom... Skal liksom føre den ned, på en måte. Vi kan jo kaste... Nei, vi kaster det kanskje. Sånn, ja. Du har det her sånn. Nydelig. Du kan gjøre... Det er ganske... Ja, det er den her da. Det er litt vanskelig da. Du kan kanskje... Kan du ta en olje da? Prøv. Ned sånn først. Og så egentlig det du skal gjøre da, er å ta ned, og så opp med det beinet samtidig. Å nei. Du må bare, har du hjelm da? Kanskje du burde hatt hjelm? Kanskje du burde hatt hjelm? Ta en ned opp samtidig. Du gjør jo... Du kan ta det trikset her da. Og så... Oi! Sånn her. Ja, det klarer du. Det vet jeg du gjør. Så det eneste du gjør er å hoppe opp. Jeg kan holde deg, da. Det gikk jo fint, det. Ja, men det hadde gått fint uten. Det kommer ikke til å gå bra. Du er jo pro, du, nå. Uff. Jeg tror jeg hadde vært bedre på farlig å fortelle om det her. Prøv å kjøre ned en liten bakke, da. Vi har en brattere igjen. Nei. Hvor rett? Mm. Det gikk jo fint det da. Hvis jeg bare hadde havnet nedi der da. Ja, du kan ikke så godt bare ta den Nei. Bakken der nå. Jo. Når jeg er ferdig da, så er det rett ned her, vet du. Da er det der liksom, rett ned. Altså, kjører du nedi der? Ja, jeg kan gjøre det. Så lener du deg litt bakover. Kom, litt lenger. Blir ikke du flabbo meg egentlig? Nei, hvorfor skal jeg være det? Oi! Opp. Ja! Du hadde det jo. Nei, jeg skal ikke så. Og så. Oi! Nei, det var jo ned. Ja, men jeg har vært på mye verre, så. Jeg tror ikke jeg har tenkt å bli noe skatejente akkurat. Bare skatejente, da. Bilde med den og helt sånn. Kjøre ned. Ned bakken. Ned bakken. Ja, så du kjører ikke på siden? Nei, bare kjører.
Jeg så ikke den der. Nå, nå er det skrevet. Jeg tror vi kan gjøre det jeg så. Bedre enn de fleste da, det det. Som... Det bedre enn mamma. Kjempebra. Nå har vi en full opplært skater på siden her. Amalie Håkonsen. I YouTube-kanalen din, for du var ute. Ja, YouTube-kanalen er... Hva har sett i førdekler? Link? Link her. Takk for hjelp, du amazing. Bare hyggelig. Avslutt med det beste trikset du kan. En gang til. Nei, en gang til. Ah, ja. Hey. Oi! Oi! Really understand me. I need a comma like I need a granny. She likes the flow of the designer panties. Yeah, we eating plenty. Check the pantry from the sound waves to the rebel lines. From the tattered bridges to expensive dishes. Now we eating ends with these new beginnings. Yet the sign of major for the bank roll. But thank the Lord that it dies at penitentiary. Nice guy, but my inside is empty. Mighty flossy with a bird's eye. Scribble gems to get my pockets lined till I get arthritis. Wish my heart is icy. Walking past the bouncer like I knew somebody. Acrylic hella cloudy or the poison ivy. But from looking stronger when a co-sign me. I don't even like me. No, I'm staring in the mirror indifferent. Who is this nigga? Me the realest, the shy, but timid, the riddles were fingers, they simple minded. Find a road to top, I'm taking it. From the ground, I'll be paving it. Hella bows for when I'm feeling late. Too much on my pace, then they taking shit, yeah. New sounds, I make a facelift. I'm in a new town, I make the waves splish. New talent, we accruing balance. Try to run the game until my shoe is calloused. On a loose gravel, keep the flame lit. Nå har jeg vært og skatet med Carl, og vi valgte å flinke han her på skatet, så jeg blir helt sånn her... Hvordan greier du? Nei, jeg bare helt amazed over at han tør å gjøre det, for det sykt skummelt å holde på, liksom. Jeg synes altså at det helt sjukt. Nå skal jeg kjøre hjem til Tønsberg, så skal jeg spise tacos med pepper. Skatinga gikk veldig bra. Jeg var litt hos Carl etterpå, bare snakket catching up and, you know, make some TikTok and stuff. Det var veldig hyggelig å se han igjen, lenge siden. Og jeg tenkte, og når jeg skal til mamma og pappa og spise tacos, tenkte jeg å... en smaksprøve på de her, og se hva de syns. Altid digg med litt forfriskninger, normal og noe aktivt. Ja. Altså, jeg jo så redd, vet du, når jeg skal stå på skateboard, for at jeg har god kontroll. Jeg føler at det kommer på til rett vest, så jeg veldig glad at de ikke hadde ikke skadet meg, fordi mamma var jo sånn her, skal du ta på deg hjelp? Friskning. Det null... Ja, selvfølgelig! Hallo, det null kalorier og null sukker. Hallo. Var den god? Ja, den er nesten tom, ser du vel? Ja da, hæ? Pappa er på sånn diet nå, tror han. Ja, så det var jo veldig bra for han at det ikke var sukker. Nå skal vi knerte den her åpen. Jumpen? Jumpa. Jumpa torfa. Jumpa torfa. Han er en gær, sa han det. Den filmen må jeg få sett igjen, ass. Jeg så den forrige uke. Toeren er dårlig. Den her var god, vil du ha i et glass. Du har drekket den, skal jeg ha det i glass? Nei. Nam, nam, nam. Since I'm on